Ok, velkommen tilbake til en ny video på denne kanalen her. I dag så skal jeg, vet ikke helt hva jeg skal gjøre for noe. Jeg vet en ting jeg skal gjøre, jeg skal bytte dekk på Mondeoen, Forden. Fordi framhjulet på den er ganske kleine. Jeg har et sett liggende i boden, så jeg skal bytte de. Og så skal jeg egentlig bare ta meg en tur og ta noen bilder av Mersa, tror jeg, med kamera. Det står til lading akkurat nå. Veldig fin ladestasjon til kameraet mitt der. Så jeg skal bare få lade opp den, GoPro-en holdt på å lade opp, filme med telefonen akkurat nå. Så det er egentlig planen, jeg venter på at det skal lade seg opp, så at jeg kan gå ut. Det pøser rent i sted, men nå er det fint vær. Så ja, så det er egentlig planen inntil videre, så får vi se hva det blir ut av det. PC-en hadde jo vært noen problemer med, så jeg har ikke fått satt i noen ordentlig bakgrunn enda. Den klikket helt, jeg klarte ikke å bevege, hvis jeg prøvde å trykke på noe så bare krasjer hele PC-en. Så jeg har installert Windows, så nå skal alt funke sånn som det. Nå funker ting i hvert fall. Så noen klipp har jeg mistet, for jeg hadde ikke plass til alt på ekstern harddisk. Men jeg har det viktigste i hvert fall. Men jeg kommer tilbake når den er ferdig oppladet. Så at vi får litt bedre kvalitet på det her greiene. Ok, altså for de som ikke visste det da, så er det faktisk den bilen der min. Jeg har to biler. Jeg har tre biler. Jeg har en Mondeo, en Mercedes og en delebil til Mondeoen, som de hjulene som jeg skal ta av nå, de skal på den delebilen, for den delebilen har noen felger som jeg vil ha på den bilen, eller bare ha her i boden, eller selge de. For de er litt, de er mye finere enn de originalfelgene i hvert fall. Men nå skal jeg finne frem jekk og verktøy, så skal jeg begynne å rive av de her felgene her. De skal av. De er greie, men de som er foran, de er ikke så greie. Så de skal jeg ta av nå. De bremsene her bytta jeg før jul, tror jeg det var. Det er biltema da, så det ser du jo forskjellen på kvalitet foran og biltema bag. Det er mye rust her, jeg tviler på han kom gjennom meg egentlig. Vi får se. Først slenger på de andre hjula. Ok, ny, gammel. Så er det bare copy-paste på resten. Nummer 2, nummer 3, ferdig. Da er det bare siste igjen. Ok, 20 minutter senere så er alle byttet. Der ligger de. Det er tungt å bytte hjul når du ikke har muttertrekker. Men i hvert fall nå er alle fire på. Nå skal jeg, ja, jeg må ta bilen en testtur og se om det er balanserte. Og så må jeg spyle de og fylle luft. Så det er egentlig det jeg skal gjøre nå. Ok, nå kjører jeg. Jeg er på vei hen til bensinstasjonen for å sjekke lufttrykket. Det kjennes greit ut. Jeg har ikke fått testet den i høy hastighet enda. Det er jo det på, må du sjekke motorveien om de rister. Men jeg tror det ser bra ut til nå, altså, det gjør det. Jeg er på vei til Best for å sjekke lufttrykk, så skal vi spille dem. Og så skal vi bare hoppe over i Mersa og ta noen bilder av den. Da er felgene vasket, og jeg ligger bak en fancy Porsche, en bråker noe felt. Men nå skal vi hjem, og så skal vi bruke det gode kameraet på, og så vise hvordan felgene ble. Fett bil, mister. Da sitter jeg i Mersa, jeg har fått med solbrillene. Nå ble det veldig fint vær ute, egentlig. Jeg vil egentlig ha vinduene åpne, men da hører ikke det hva jeg sier for noe. Nå kjører jeg Mersa, skal ned til akkurat samme plassen, og skal så stille der, så blir jeg vel helt til høyre. Så skal jeg finne en snasenplass å stå, filme bilen litt, ta litt bilder til Instagram. Det må dere jo bare gjerne følge med på. Sånn. Det er litt lydig å være nyere, det er sånn, det er det.
Men ja, gjerne følg meg på Instagram, Remi Garberg der også. Og følg meg på Snapchat. Jeg legger ut der så å si daglig nesten. Remi-Garberg. Og husk å abonnere på kanalen. Det er egentlig veldig viktig. Så at vi får opp anbefalingene til YouTube og sånn. Så jo mer dere liksom engasjerer dere i videoene, jo mer blir de framhevet til andre folk da.